Takk, president. Det var snilt. Men med det innlegget til Michaelsen så kunne det sikkert blitt flere innlegg, for jeg oppfatter jo at det var et kraftfullt innlegg for OPS. Men jeg synes jo i og for seg også at regjeringen skal konsentrere seg om å styre ut fra sine forutsetninger, ikke hele tiden fokusere på eventuelt FrP. Men jeg hører også med til de som i hvert fall på det området her likte fylkesmann Johnsen bedre enn finansminister Johnsen. Det gjelder ikke alle områder, men jeg synes det har vært nok av sitater. Men jeg ble litt minnet om, jeg leste Madeleine Albright sin biografi, og der skrev hun når hun hadde flyttet fra senatet over til en jobb hos presidenten og måtte svare på sine egne brev. Så skrev han at «What you see depends on where you sit». Og det kan jo i hvert fall finansministeren antageligvis underskrive. Men i løpet av innlegget til finansministeren så klarte man å dreie debatten til om Høyre ville omgå handlingsregelen. Og det er i hvert fall veldig klart å tilbakevise. Altså, det er mer heller at jeg frykter at finansministeren går bort fra handlingsregelen sånn som den var satt opp. Og det har vi nå hørt både fra Michaelsen og finansministeren, at man tar ikke den listen med prioriterte investeringer særlig innover seg. Og der ligger vel kanskje noe av problematikken. For vi kan alle være enige om at pengene skal brukes fornuftig, og man skal prøve å prioritere riktig og sånne ting. Men det var jo nettopp det man gjorde med å sette opp den lista. Og rundt omkring i landet begynner det nå å bli ganske så mye frustrasjon rundt situasjonen akkurat på samferdsel. NHO har vist at denne regjeringen her har brukt bare 1 av 10 kroner på de prioriterte investeringene som handlingsregelen skulle ha gått til. Det var 8 av 10 i forrige periode. Så det viser jo godt hva som ligger i det å prioritere. Så jeg håper inderlig at finansministeren kan bekrefte at han også forholder seg til at 4% det var ikke bare 4% det dreide seg om med handlingsregelen. Det var også en prioritering av hvordan pengene skulle brukes. Og da var ikke alle samfunnsområder inkludert i det, for det var nesten det man kunne få inntrykk av. Så litt dette her med OPS opp mot kontantprinsippet. Ja vel, kontantprinsippet har vi prøvd ut. Og jeg synes, som jeg sa, Michaelsen holdt et kraftfullt innlegg egentlig for OPS. Vi har vist at vi klarer ikke å få til de prioriteringene som gjør at du får til lange, større utbygginger av prosjekter. Da kommer det små startup-bevilgninger, og man fortsetter å flikke på, og det tar lang tid før prosjektene er over. OPS har vist at man får rask gjennomføring, man får effektiv gjennomføring, og man får også til dels innovasjon i selve prosessen. Det er ganske viktig. Så det å gå bort fra kontantprinsippet er jo ikke å nedprioritere, nå ble jeg borte det jeg skulle si, men i hvert fall så OPS har vist at man når nettopp de målsetningene som Michaelsen var inne på, og at det gir oss de prosjektene vi er ute etter. Så dette her med De Reuter var litt inne på mer skatt. Altså vi vet nå at vi har en handlefrihet fram til 2020. Da stiger statens utgifter ganske kraftig. De må brukes til å bedre infrastrukturen. Og som jeg har sagt tidligere, det er et opprør på gang ute hvis man nå ikke klarer å prioritere de sentrale ferdselsårene som hele verdiskapingen i landet er avhengig av, og som næringslivet rundt omkring i hele landet er avhengig av, så tror jeg man kommer til å se kraftige reaksjoner på hva man driver med. Det er nok å minne om veier som E6 og Riksvei 2. De kjenner tidligere fylkesmannen godt til problematikken rundt også i Hedmark. Så debatten har vist at vi snakker mye om NTP og målsetningene der. Rammene øker, men effektiviteten i gjennomføringen øker ikke. Vi klarer ikke å følge rammene. Vi ligger etter allerede i første budsjettår, og det her er for svakt. Så jeg hadde håpet å få høre at finansministeren var på samme spor som samferdselsministeren var i går, om at OPS er aktuelt å ta i bruk, og det har han enda et innlegg han kan dra seg inn igjen og si at der er det. Takk.